Anvendt statistikk. Vi fortsetter med kapittel 9, som dreier seg om hypotesetesting, og skal i denne videoen se på type 1-feil og type 2-feil, altså de to typer feilene vi kan gjøre når vi gjør en hypotesetest. Så som sagt, vi har to typer feil. Det ene er det vi kaller type 1-feil, og det andre er det vi kaller type 2-feil. La oss se på de to typene som feil vi kan ha. Vi tar tilbake da de to hypotesene vi hadde fra forrige video, nemlig nullhypotesen og den alternative hypotesen. Altså utgangspunktet, om du vil, er altså nullhypotesen, det er der vi starter. Og så er det alltid spørsmålet om vi da har tilstrekkelig bevis til å forkaste H0 til fordel for H1. Det er spørsmålet. Og har vi ikke det, så må vi stå bare på stedet hvil og beholde H0. Det er utgangspunktet. Så type 1-feil som vi har i rødt, for den er ofte anses som mest alvorlig, og det skal vi komme tilbake til hvorfor i forbindelse med analogi til en rettsak. Så ser vi at vi da påstår H1 når den andre er sann. Den andre type feil vi kan gjøre er da type 2-feil, er at vi beholder H0. Når den andre er sann. Det er rett og slett de to typer feilene vi kan gjøre. I praksis, i forbindelse med den medisintesten som vi hadde, så er det type 1-feil. Det betyr at vi konkluderer med at legemiddelet fungerer, selv om det ikke gjør det. Det er den ene feilen, og det er det som anses da type 1-feil som den mest alvorlige. Den andre type feil er at vi konkluderer med at legemiddelet ikke fungerer, selv om det faktisk fungerer. Og det er også en feil, men den anses ofte da som mindre alvorlig. Og derfor så tar rødt da i type 1-feil, for det er da den mest grove feilen som vi har lyst å se litt nærmere på. La oss sette opp en tabell. Nemlig der vi ser da i første omgang, der vi beholder H0 når H0 er sann. Og hvis vi gjør det, så er det, og det andre er da H1 her nå, og når vi påstår H1. Det er da en sånn sannhetstabell, eller matrise, som vi setter opp for å få se de fire mulighetene vi har. Og vi ser her da at hvis vi beholder H0, når H0 er sann, så er det en korrekt beslutning, og det er vi fornøyd med. Hvis vi påstår H1 når H1 er sann, så er også det en korrekt beslutning. Så hvis vi tar grønn da, på dette her, kanskje vi skal gjøre det istedenfor, sånn og sånn, så er jo den der OK, og den der OK. Så er det de to andre. Type 1-feil, det er at vi påstår H1. Sjøl om den andre er sann. Det skal vi prøve å illustrere her når vi har den ene hypotesen, alternativ hypotesen, H1. Det illustreres ved en sånn fordeling som dette her, og har da forventning μ1. Og så tilsvarende så har vi da her en fordeling for nullhypotesen, sånn som dette, med en annen forventning μ0. Og den forventningen vi ser på i midten her, det er da den forventningen som vi ser på i vårt tilfelle. Og da ser vi her at type 1-feil, det da assosieres ved dette arealet her. For da er det sånn at vi påstår H1, men det er faktisk H0 som er sann. Og det representeres ved det arealet her, røde arealet der. Så er det type 2-feil. Det betyr at vi påstår H1. Nei, at vi beholder H0 når H1 er sann. Det er også en feil vi kan gjøre, og det ser vi det representeres ved dette arealet her. Og i dette tilfellet her så ser vi at det blå arealet er litt større. Og da ser vi at vi kan da ta den forventningen her frem og tilbake. Og da ser vi at når vi f.eks. tar det den veien der, da blir jo det røde arealet her større, mens det blå arealet her, det blir da mindre.
Slik at da ser vi at det ene går på bekostning av det andre. Det er hovedpoenget med den figuren her nå. Slik at vi må finne da et kompromiss. Hvor kan vi ligge her? Det er ikke sånn at vi kan bare velge å bli så sikre vi vil, for det at det ene går på bekostning av det andre. Det er som sagt poenget med den figuren her nå. Så hvis vi bestemmer oss for at den mest alvorlige feilen da, type 1, skal være liten, ja, da er det desto større feil for at det er sjanse for at type 2-feilen inntreffer. Så la oss ta på analogi til en rettsak som skal, da vi skal si litt om det her med hvilke av disse to typene feil som er mest alvorlige. Vi har en analogi til rettsak, som sagt, hvor en person er tiltalt for drap. H0, det er personen er uskyldig til det motsatte er bevist. Det er et viktig rettsprinsipp. Så utgangspunktet når du kommer inn i rettssalen, så er du uskyldig. Og som sagt, til det motsatte er bevist. Så det er det vi kaller nullhypotesen, og det er en veldig god analogi med rettspraksisen her nå. Du er uskyldig til det motsatte er bevist. H1. Personen er skyldig, og det er da den andre. Og da ser vi at dommerne kan gjøre to typer feil. Den alvorlige type feilen, som vi kaller type 1, og derfor har vi det rødt, det er at personen dømmes selv om personen er ugyldig. Altså det kalles justismord. Det betyr at du er i fengsel for et drap du ikke har gjort. Og det er det rettsstater er livredd for, å dømme uskyldige personer, og det er det som kalles da justismord. Det er da det vi kaller type 1-feil, og som vi tar med rødt, for det er veldig alvorlig. Så er det type 2-feil, som også er alvorlig, men kanskje i en del sammenhenger anses som mindre alvorlig, nemlig. Personen frifinnes selv om personen er skyldig, altså at en morder går fri. Det er fortsatt alvorlig, men likevel så regnes det som litt mindre alvorlig enn den røde her som justismord. Så når det ene går på bekostning av det andre, så hvis du skal være veldig sikker på å unngå et justismord, så skal det være veldig veldig sikker på det, så blir den her da tilsvarende usikker. Altså, det blir den ene stor, sannsynligheten stor, så blir den andre sannsynligheten liten. Så er det dette her med tvil. Det er et uklart begrep. Så vi skal definere hva vi mener med det litt senere i en senere video, og skal i den sammenheng se på signifikansnivå alfa. Så det kommer vi også tilbake til, signifikansnivå alfa, i forbindelse med hypotesetesting. Så la oss oppsummere denne videoen her, som da, som sagt er som to typer feil. Det ene er type 1-feil, det andre er type 2-feil. Når det gjelder type 1-feil, så er det at vi påstår H0, den påstår H1 når den andre er sann. Det kan være et justismord. Type 2-feil. Det betyr at vi beholder H0 selv om det var den andre som var sann. Det betyr en morder går fri i analogi til en rettsak. Ha det i disse to typene feil her i bakhodet når vi går videre til neste video i kapittel 9.